norsk jordbær, det må jo være det nordmenn flest forbinder med sol og sommer. Ja, men det ikke bare en sort I Norge, det mange gode jordbærsorter. Hvilken din favoritt da? Soleklart korona. Det den vi dyrker mest av her på gården, og den veldig søt og god. Og den søte smaken, den passer perfekt I sommersalaten. Smak selv, og finn din favoritt. Norske jordbær, nå de her.